Da er Ariel TV direkte inne I garderoben. Det faktisk en som tatt initiativet til å fortelle en vits, for den passer så bra for anledningen. Så han blir jo selvfølgelig nødt til å fortelle en til når det er hans tur. Vær så god, Rune. Jo, takk, takk. Ja, det handler om en gutt som ble mishandlet av foreldre. Blir slått og sånt. Og så grep barnevernet inn, sa han at han hadde lyst til å ferde Liverpool. Sier de, hvorfor da? Hvorfor vil du ferde Liverpool? Nei, Liverpool, de slår jo ingen. Hahaha!